flåte av gull, Aslak Dørum. Aslak Dørum har skrevet det dere nettopp hørte. Jeg har lyst til å lese en anmeldelse fra en sjetteklassing som heter Ane. Er du klar? Jeg er klar. Boken En flåte av gull er den beste boken jeg har lest i hele 2014. Den var dramatisk, spennende, litt skummel og ikke minst veldig godt skrevet. La det være sagt med en gang, Aslak Dørum er ikke bare en kul rockemusiker, han er også en førsteklasses ungdomsbokforfatter. Boken var så bra at jeg ikke klarte å legge den fra meg. Jeg var oppe til langt på natt bare for å lese boken. Ja. Men har du hørt sånt? Jeg kunne ikke sagt det bedre selv. Den er smart. Du er enig? Dypt enig. Ja, så bra. Hvordan er det å få sånne tilbakemeldinger på noe du har lagd? Det er jo selvfølgelig utrolig morsomt. Spesielt når man som meg ikke har gjort dette før, og jeg har sett man sitter veldig mye alene, som alle som skriver vet. Og da at det faktisk sitter noen som man har skrevet dette for, som synes det er kult, og gi uttrykk for det på en så usedvanlig bra måte. Det er veldig, veldig fint. Men tenker du på, når du skriver, tenker du på de du skriver for? De som skal lese det etterpå? Jeg tror nok at jeg prøvde å se meg selv som 12-åring, og skrev for han 12-åringen. Han du var? Ja. Du skrev den jo, eller boken ble jo egentlig utgitt for litt eldre enn 11-åringer. Eller, tar jeg feil? Litt eldre og så eksepsjonelt smarte 12-åringer. Nettopp. Hva gjør du hvis du vinner? Da går jeg rett hjem og skriver en til. Gjør du? Ja. Du har allerede skrevet en oppfølger? Ja, men da blir det en til. Og det blir bra, da blir det en tredje bok. Og hvis dere ikke har lest Et hjerte av glass, så kan dere også få vite mer hvordan det går med Olav og Amir. Lykke til, Aslak.